lytter til Meyer Haugens topplederpodcast med Siv Jensen og Petter Meyer. Podcasten hvor du blir enda bedre kjent med norske toppledere. Mobiliteten i Europa kommer jo være elektrisk i løpet av overskuelig fremtid. Ja. Og det som er spennende å tenke på da, det er hva innebærer det for vår energisystem? Og da tenker folk, ja, men da må vi produsere masse grønn el, og det er jo sant. Mm. Men det man ikke tenker på er, hvordan skal strømnettene våre håndtere den belastningen? Ja, Siv, da vi klar for en veldig ny og spennende topplederpodcast. Ja. Og vi har en interessant gjest. Veldig interessant gjest, og innenfor et, en næring, en bransje som vi ikke har hatt her før. Så vi får nesten bare ønske velkommen til Håkon Wist, som CEO i Recharge. Takk, Siv. Og jeg tipper løpet av sendingen kommer til å ha noe sånn der, om vi føler oss recharged eller et eller annet sånt, som kommer til å holde sånn dad jokes i løpet av podcasten, tror du ikke det, Siv? Vi får se. Ja. Men du, velkommen skal du være. Recharge, hva er det dere driver med for noe? Jo, men vi driver jo med drifter et ladenettverk. Så vi bygger og drifter ladestasjoner rundt omkring i alle de nordiske landene. Åh, du, hva har du å si til alle oss som ute og lader på disse her stasjonene, og så virker de ikke? Ja, det regner på at det spørsmålet skulle komme, kanskje ikke etter sekund 15, men... det er ikke deres stasjon som ikke virker, selvfølgelig. Nei, ikke sant? Jo, de virker ikke alltid de heller. Og det tenkte jeg også på da jeg begynte Recharge, for jeg har bare jobbet i Recharge i drøye 9 måneder. Ja. Og det var jo en av mine første spørsmål også. Kan det være så vanskelig da? Ikke sant? Hvor ingen kan det egentlig være? Ja, ikke sant? Hva er det du holder på med? Nå skal vi fikse det her. Og la oss si det sånn da, at det finnes en del barnesykdommer i alle bransjer som er helt nye. Mm. Og det skyldes jo at teknologien er ny, kanskje ikke så stabil. Verdikjeden er ikke helt satt. Det er mange spillere som skal med på laget, og det tar tid å bygge opp en industri. Og når man da sammenligner ladeopplevelsen med den opplevelsen man hadde da man fylte bensin, og som var en industri som har blitt bygd opp over 100 år, så er det litt urettferdig. Og samtidig så var jo fokus og prioriteten i begynnelsen var jo faktisk å få på plass ladestasjoner. Mm. Det var jo det folk skrek etter for noen år siden. Rekkeviddeangst. Ja. Jeg må ha en ladestasjon. Da var det ikke så farlig om det var litt trøblete. Og så har vi fått på plass massevis av ladestasjoner, vi og andre i bransjen. Og nå har jo forventningene endret seg og blitt mer på at det skal være en enkel og grei kundeopplevelse. Og det er helt forståelig, og der har vi som bransje ligget litt etter. Vi har prioritert utbygging, og kanskje ikke like mye en opplevelse, og det er jo selvfølgelig noe vi må jobbe med. Så kvantitet i stedet for kvalitet? Ja, i begynnelsen så var det nok det. Og så tror jeg at vi jobber steinhardt med å endre på det, og det blir bedre, lover. Men det måtte jo egentlig være sånn, for liksom skulle du ha en sammenheng mellom å påvirke folk til å faktisk kjøpe disse elbilene, så måtte du gjøre noe med rekkeviddeangsten som fulgte med. Ja. Ergo var det helt nødvendig med ganske heftig infrastrukturutbygging. Ja, så jeg har jo etter en litt kritisk holdning i begynnelsen, så har jeg blitt veldig ydmyk og tenker sånn så at jeg skal ikke være for kritisk til den bransjen som jeg har blitt en del av. Det som er litt morsomt da, når jeg har Siv som sidekick her, så i hvert fall hvis du går på tomt med avgifter eller et eller annet sånt, så bare ser jeg liksom, det et glis, ja, det var det jeg som fikk det til. Men hva, Siv, hva du pådriver i regjering for elbilsubsidier? Vi hadde i hvert fall, alle de årene jeg satt som finansminister, så hadde vi jo en ganske kraftig forbedring av avgiftslettelsen eller avgiftsfritakene, men det var jo fordi vi visste at det var en sammenheng. Mm. Og resultatet er jo der. Altså, ja. Det er vel fortsatt sånn at elbiltettheten er høyest i Norge i forhold til alle andre land det går an å sammenligne seg med, eller? Ja, og så ekstremt mye høyere. Mm. Det er jo en egen liga. Hva er det for 85% av alle nye biler er elbiler? 90, jeg så 90 i siste tallene som kom nå. Ja. Det var 90% av alt nybilsalg i Norge er elbil. Ikke hybrid, men 100% el. Ja. Nei, det er helt imponerende. Så når vi er ute og prater til miljøer utenfor Norge, så blir det hakeslepp med en gang. De fatter jo ikke hvordan det er mulig, hvor de først, selv sliter med å kanskje få det over 4-5%. Men det er jo en effekt av den politikken som har blitt drevet i Norge i mange år, der man
la opp til at det, man skulle på en måte tvinge bilistene over til elbiler. Man hadde jo en pisk allerede med ganske høye avgifter på bensin- og dieseldriver, så det var jo litt hjelp. Men så det avdragsfritakes ble jo da gulleroten til, sammen med alt det andre som man også gjorde. Men det store spørsmålet er jo da, hvis myndighetene nå skulle finne på å fjerne alle elbilfordelene, for det ligger jo noen mulige penger til statskassen der, og denne regjeringen er jo glad i skatter og avgifter. Hva ville skjedd da, tror du? Jeg tror at snøballeffekten har kommet så langt i Norge at vi er over det berømte tipping point. Så det tror jeg ikke skulle hatt noen større konsekvenser i Norge. Jeg ser ikke på det som en invit til høyere avgifter, det var ikke det jeg sier. Men i andre land så er det absolutt et spørsmål. For eksempel så ser vi nå i Sverige at regjeringen der har jo tatt bort subsidier for elbiler. Og det har jo ført til en ganske kraftig oppbremsning i elbilsalget i Sverige. Så at avgifter spiller inn i begynnelsen for å få denne snøballen i rulling, det er helt klart. Når man kommer over tipping point, så er det vel egentlig same, same. For alt sånn bruktbilsalg vil jo de nærmeste årene være elbiler. Ikke sant? For det er jo bare de bilene som forhandles nå, ikke sant? Ja, det er det. Men det tar tid å bytte ut en hel flåte. Altså, du sier 90% av nye biler, men vi er fortsatt bare på 22% av den totale av bilmassen. Så ja. Det tar jo lang tid å bytte ut hele bilbestanden. Mm. Men hvis man da, så har det vært noe av kritikken, nå skal ikke du svare på alt dette med løvevernet, det er ikke det jeg sier, men det har vært noe av kritikken på at er elbiler så miljøvennlig som mange hevder? Hva er ditt syn på det? Ja, det er jo i stor grad et spørsmål om hvordan strømmen produseres også. Har du strøm som kommer fra kullkraft, så er det klart regnestykket ser litt annerledes ut. Men vi må jo se på elbilsutrullingen også som i symbiose med utbyggingen av fossilfri energi og elproduksjon. Du kan ikke bygge kullkraftverk og ha elbiler. Du må gjøre begge deler. Så de to henger jo sammen. Du, jeg er litt nysgjerrig på Håkon Wist. Ja. Så hører jo jeg, altså, du sa før vi begynte at du er født i Oslo, men jeg hører noe svorsk dialekt der. Ikke sant? Hvor kommer det fra? Jeg har bodd 10 år i Sverige. Jeg bor i Sverige i dag. Aha. Så jeg er litt sånn... Ja, hva skal du si? Jeg har bodd mer enn halvparten av livet mitt utenfor Norge. I ulike flere land egentlig, så har blitt litt som en sånn språkmessig potet, altså funker i ganske mange sammenhenger, men ikke noe særlig ener på noen språk. Så jeg svorsker ganske mye. Forsøker å være litt konsekvent, men det er ganske vanskelig, for språken er så like at av og til så bruker man ord som man ikke helt vet om er norsk eller svensk. Så det blir jo til at man ler av meg både i Norge og Sverige, for jeg svorsker jo i Sverige også. Ja. Og så kan det bli litt engelsk inn i det, og så litt andre språk også, så det blir ganske kaotisk. Men hvorfor ville du bli CEO i Recharge? Hvorfor? Ja. Nei, jeg har alltid vært utrolig opptatt av infrastruktur, egentlig. Egentlig det som alltid har engasjert meg yrkesmessig. Jeg er ikke ingeniør, men jeg elsker ting som man kan ta på, og som skal stå der en stund. Litt sånn landemerke sak, kanskje. Men også fordi jeg alltid har likt å jobbe med spørsmål knyttet til miljø og bærekraft. Og da kunne kombinere det her, det synes jeg hørtes veldig spennende ut, samtidig som jeg synes det var veldig morsomt å kunne være med å bygge opp en helt ny infrastruktur, en helt ny forretningsmodell, og så er jo det at Recharge er jo et fortsatt lite selskap, men vokser raskt, og det å kunne være med å bygge et selskap også, fra bunn, det også hørtes veldig spennende ut. Og så er jo vi et nordisk selskap, selv om vi egentlig har, la oss si, et hovedkontor, da liker jeg ikke å bruke det begrepet kanskje, men det var jo opprinnelig et norsk selskap, selv om det var en del av Fortum-konsernet som er finst opprinnelig, så er det jo nå at vi er jo helt nordiske, og det sitter jo folk i Finland og Danmark og Sverige og Norge,
og jobbe på tvers av landegrensene. Så jeg ser jo ikke på Richard som et spesielt norsk selskap egentlig. Mm. Og Norge er størst i dag, men vi vet jo at Sverige er et større land, så om 10 år så er jo Sverige størst også på elbil. Men hvis du skal hjelpe oss å forstå litt den verdikjeden her, ikke sant? Dere sitter og lager disse ladestasjonene, men de må jo stå på et sted, det må være et nettverk, det må være noe service inkludert dette her. Mm. Hvem er aktøren? Hvem er liksom de store aktørene i elbil-lade universet, for å si på den måten? Ja, jeg ble jo litt redd da du sa at du ville prate om verdikjeden, for den er ganske kompleks, og det er veldig mange spillere involvert. Du må jo som sagt ha et sted å plassere ladestasjonen din, og da må du jo samarbeide med noen som har et servicetilbud, kanskje, og tilby de som skal stoppe å lade. Så vi jobber jo for eksempel veldig mye med ulike partnere, som Norgesgruppen, Certa som har SO-varemerket, IKEA, og i Sverige så har vi også ulike partnere av den typen. Og da bygger jo vi ladestasjoner på deres eiendom, eller den eiendommen som de leier eller besitter. Og så kjøper vi en ladestasjoner som vi bygger, altså installerer, og så drifter vi dem. Men så har vi også et åpent nettverk som gjør oss, som er litt annerledes hos oss sammenlignet med en del andre i bransjen, som gjør at hos oss så kan du lade uten at du behøver være en recharge-kunde. Du kan være en kunde hos Easy Park for eksempel og bruke den appen. Fortune Charge and Drive kan du bruke hos oss. Så vi vil forsøke å tilgjengeliggjøre laderne våre for så mange som mulig, i stedet for å kreve at du skal nødvendigvis være en recharge-kunde for å kunne lade hos oss. Og det er vel der vi er litt annerledes enn mange andre. For det har vel vært utfordringen. Jeg har selv elbil og kjørt mye rundt, og ikke sant, alle mulige apper og nye ting. Du må, liksom, er du på Norefjell, og så er det noe annet enn hvis du er i Hemsedal, og så skal du til liksom, Sørland, og så er det noe helt nye ting, så du må jo ha 100 apper. Mm. Det er jo det som, skal kanskje ikke nevne Tesla her, da, men det har i hvert fall vært ganske enkelt da, med Tesla-lader, og det er bare plug and play. Mm. Er det noe sånt hos dere også, eller? Selve plug and play som du refererer til, er det jo bare Tesla som har i dag, men det finnes jo ganske mange initiativ rundt omkring på å få på plass liknende løsninger for de andre ladeoperatørene også. Men det er jo som du sier, ingen vil jo forholde seg til dusinvis apper, men sannsynligvis så kan du bruke en av de appene du har hos oss. Det er jo det som er fordelen med å være et åpent nettverk. Hva tror du er fremtiden til elbil i Norge da? Nå er vi 90%, går vi mot 100, eller hvordan tror du liksom dette, hvordan kommer dette til å se ut fremover? Ja, åpenbart så går vi til 100. Det er jo bare å se på bilprodusentene som faser ut bensin- og dieselbiler alle sammen. Så det er jo bare et spørsmål om tid før vi er på 100%. Men så, som vi var inne på, vi skal jo fortsatt opp til 100% av bilparken. Ja, ja. Og det tar jo ganske mange år før vi er der. Så nye landskap i Norge i løpet av noen år er jo 100% elbiler ut på veiene. Ja. Det er ikke noe tvil om det. Det gjelder det andre land, for du sier ikke sant, de landene hvor det er 3-4%. La oss si Tyskland er sikkert ikke så mye, USA eller, og kanskje Østeuropa, kanskje enda mindre, hva vet jeg. Men du sier da altså, at bilprodusentene, de kommer til å slutte å produsere forbrenningsmotorer i løpet av 10 år, liksom? Ja, og EU har jo vedtatt at man ikke får selge forbrenningsmotorer etter 2035, så det er bare et spørsmål om tid. Brukte også, eller? Nei, ikke brukte, men nye. Ja. Så det kommer til tid innen alt fases ut, men det er jo fremtiden, altså mobiliteten i Europa kommer jo være elektrisk i løpet av overskuelig fremtid. Ja. Og det som er spennende å tenke på da, det er hva innebærer det for vår energisystem? Og da tenker folk, men da må vi produsere masse grønn el, og det er jo sant. Mm. Men det man ikke tenker på er, hvordan skal strømnettene våre håndtere den belastningen? Det er liksom å tenke på at hvis du bare fokuserer på produksjon, så er det samme som å si at du skal ha masse nye biler ut på veien, men du tenker ikke på at veiene må kunne ta imot alle de bilene. Det er samme med strømmarkedet, om du bare fokuserer på produksjon og glemmer distribusjonsdelen, altså veiene, det er jo strømnettet, så får du et problem. Og den store utfordringen vi har i dag er jo at strømnettene våre ikke er dimensjonert for å håndtere all elektrifisering. All elektrifisering. Mm.
Og der ser jo jeg at vi i ladebransjen har et stort ansvar, både i å utnytte kapasiteten i nettet så smart som mulig, ikke bruke mer effekt enn det vi faktisk behøver, og også levere ulike typer av tjenester tilbake til strømnettet. Vi kan jo bruke våre ladestasjoner som for å levere stabilitetstjenester tilbake, for å holde frekvensen, for å balansere markedet og så videre. Så det er veldig mye vi kan gjøre for å bli en del av det fremtidige smarte energisystemet. Og det er jo, når du prater om fremtiden, det er jo fremtiden. Det er dit vi må komme om det her skal være bærekraftig i lengden. Hvis du da ser på, da jeg begynte å kjøre elbil for noen år siden, da, så var det som at der hvor du skulle lade, så var det som en bensinstasjon. Mm. At det var langs hovedveiene. Men folk gidder jo ikke å sitte en halvtime på bensinstasjonen, ikke sant? Så nå ser jeg en trend at, nå er det sånn som du sier, det er IKEA, det er liksom, når du gjør noe annet. Ja. Hvordan ser du den utviklingen der? Nei, men det er som du sier. Vi pleier å si, folk skal kunne lade når de kan, ikke når de må. Fordi om man lader samtidig som man gjør noe man uansett skulle gjort, så er det jo ikke den her tiden som man irriterer seg over. Man taper jo ikke noe tid. Man lar jo bare bilen lade mens man handler, eller tar en kaffe, eller spiser lunsj, eller hva man gjør. Så derfor så fokuserer vi veldig mye på å finne og samarbeide med lokasjonspartnere som har noen ting å tilby elbilistene mens de lader. Kjøpesenterne? Kjøpesenteret kan være, og det finnes ulike typer av behov, så det er så viktig at vi tenker på at vi skal møte kundene der de er, og kundene har jo ulike behov, så vi må også være til stede på ulike typer av lokasjoner. Mm. Så det jobber vi veldig mye med. Og vi skal også tenke på at alle kan ikke lade hjemme, spesielt ikke de som etter hvert nå begynner å kjøpe elbiler, som ikke har hjemmeladningsmuligheter. De skal også få et tilbud i nærområdet, sånn at de kan lade i nærheten av hjemmet. Så det er noe vi jobber veldig aktivt med, å møte de ulike kundene der de er. Jeg tenkte vi skulle gå over til dette med det lederskap, jeg og deg som person. Ja. Dette er jo det vi liker best, Siv og jeg. Det høres ut som dere var veldig interessert i elbil og lading også. Definitivt. Ja, i hvert fall når du er elbileier selv, og klør deg litt i hvordan du skal håndtere det, så er jo det klart. Men vi er enda mer interessert i deg som person. Ja. Så da kan du selv tenke deg på hva dette kommer til å bli. Men det vi har gjort da, det er dette med topplederskap. Når tid skjønte du at du kommer til å bli toppleder da? Det var den dagen jeg ble spurt om å bli det. Altså, jeg vet ikke om det er så veldig mange som går rundt og planlegger fra de gikk i barnehagen at de skal bli toppleder. Det er vel mye tilfeldighet. Men det er vel ofte sånn at det ligger en slags spire et eller annet sted. Og jeg vet vel at jeg opp gjennom barndommen i ulike tilfeller hadde litt tendens til å kanskje ta en eller annen slags lederrolle. Det var ikke akkurat toppleder kanskje i barnehagen. Men ulike typer av lederroller. Så jeg har alltid vært interessert i ledelse, men jeg tror ikke man bestemmer seg ikke for å bli toppleder. Det er jo noe man blir, og det er jo noen som må peke på deg og si at vi ser et potensial i deg, og så får man det tilbudet. Ja. Du, vi har sett litt i litteratur og forskning og sett hva kjennetegner toppledere når det gjelder personlighet. Da. Mm. Så jeg kommer til å ramse opp noen personlighetsegenskaper, og så kan du da se om det stemmer eller ikke, ja eller nei, og så utdyper vi etterpå. Er du klar? Jeg er klar. Har du høyt energinivå? Ja. Har du stresstoleranse? Ja. Høy selvtillit? Ja, men jeg liker å se på meg selv som ydmyk. Ja. Mm. Mener du at du har påvirkningskraft på andre mennesker? I stor grad? Ja, det tror jeg. Er du resultatfokusert? Ja, litt for mye, kanskje. Ja. Overbevisende? Jeg håper det. Hensynsfull? Håper det også. Ja. Nei, mye vi kan diskutere noe, Siv. Håper det. Besluttsom? Ja, men kanskje ikke så besluttsom som jeg skulle likt å være. Nei. Mm. Optimistisk? Ja, absolutt. Bra. Ja, Siv, hva er din analyse av dette? Nei, altså på mange av svarene så sier han jeg håper det, og der tror jeg vi dro opp den der
ydmykheten som du nevnte under selvtillit. Mm. Så jeg synes nesten det som var mer interessant var det du sa i forhold til besluttsom, at du kanskje ikke var like besluttsom som du burde være. Hva mener du med det? Eller, ja, altså, jeg jo av natur også veldig analytisk, så jeg har jo, jeg liker jo å ha dataen med meg, for å si det sånn. Så jeg har stor respekt for risikoen ved å stole for mye på gutsfeelingen, fordi den har tendens å være veldig subjektiv, og da blir det kanskje en avgjørelse som bygger på hva jeg liker, og ikke hva som faktisk er best. Så når det finnes mangel på data, så kan jeg bli litt sånn nølende. Jeg vil gjerne ha data før jeg tar en avgjørelse. Men når først dataen er der, så har jeg ikke noe problem med å ta avgjørelser. Men sånn tykkende og tenkende, som man sier på svensk, det er ikke helt min greie. Nei, men det du sier er at du handler ikke i affekt. Nei, men det er det jo, vet jeg, og har erfaring om mange ledere gjør. Det vil si at de stoler så mye på, jeg stoler på min egen gutsfeeling, er det mange som sier. Eller erfaring. Ja, og det er jo erfaring, og den er viktig å ta med. Så jeg tror at der jeg litt sånn selvkritisk, er vel at etter en tid så skal man også stole litt på den erfaringen. Mm. Sånn at ikke man blir for fokusert på at alltid tallene skal gi sannheten, for de er ikke alltid de gjør det heller. Så jeg skulle nok kanskje likt å være litt mer, stole litt mer på min egen erfaring av og til. Dette her jo veldig spennende, for hvis man tenker sånn beslutningsteori da, innen psykologien, så er det jo der kanskje mange, eller ulike personligheter har veldig forskjellige måter å gjøre ting på da. Men hvis du er i en kompleks situasjon da, skal du gjøre det eller det, så er det jo veldig sjelden som leder du har to streker under svaret. Ja. Så kommer det an på risikoappetitten din da. Mm. Hvor mye risiko tåler du? Mm. Hvor mye usikkerhet tåler du? Har du noen eksempler her? Nei, men altså, du har helt rett at ofte så finnes ikke to streker under svaret. Men da finnes det jo kollektiv intelligens, det vil si få så mange perspektiv som mulig. Det er også data, selv om det ikke er tall, kanskje. Forsøk å samle inn ulike perspektiv, og så bygge på det til å ta en avgjørelse. Det er vel min måte å håndtere det på, når det ikke finnes tydelig to streker under svaret. Men igjen, jeg kan nok med fordel kanskje av og til stole litt mer på min egen erfaring også. Men hva er du opptatt av når du rekrutterer nærmeste medarbeidere da? Altså rekruttere nærmeste medarbeidere, for det første så er jo jeg kanskje det her med at jeg vil forsøke å fremstille meg selv som udmyk også, men altså, jeg er jo veldig mye på utkikk etter noen som er litt annerledes enn det jeg er. Ja, like barn leker best, men jeg tror ulike barn jobber best sammen. Jeg forsøker, og det er jo det som vet, dere som jobber med rekruttering vet jo det, det er så utrolig vanskelig når du sitter i intervjuprosesser og ikke går i gang på en person som på en måte har samme interesser eller samme personlighet som en selv. Jeg synes det er det vanskeligste av alt. Hvordan skal man se igjennom det og tenke, ok, det her er en person som er annerledes enn meg, men som kan tilføre noe. Så der er det også, jeg jobber veldig mye med i rekruttering, med å få inn andre personer i for eksempel ledergruppa som også gjør intervjuene, så man får mer sånn bredere perspektiv på denne personen, at ikke det er jeg som skal rekruttere en slags copycat meg selv. Så det er det jeg mest er ute etter. Andre typer av kompetanser og måter å se ting på, som også gjør at ledergruppen ofte kan havne på et høyere, jeg skal ikke si konfliktnivå, men spenningsnivå, fordi man ser ting på ulike måter og har andre innfallsvinkler. Prate litt ulike språk, det er ganske interessant hvordan man tror at man forstår hverandre, og så innser man at når man virkelig går i dybden, at man har egentlig ikke forstått hverandre, fordi man ser så ulike virkeligheter bak samme ord. Spennende dette med rekruttering, for du, altså dette med elbil er jo en ganske ny bransje, ikke sant? Så når du skal rekruttere folk til den bransjen, så er det jo folk som da ikke har gjort det før nødvendigvis, ikke sant? Økonomer, HR-folk eller ingeniører, man har liksom ikke har erfaring med det, for bransjen er så ny. Mm. Og så kan man da stake ut kursen, der man lærer sånn der walking in the fog, vi vet ikke hvor det er, vi vet ikke hvor vi skal, men vi skal prøve å finne ut av dette og tjene penger på det. Så du trenger jo folk da som er kanskje litt mer sånn, ja, ikke er så viktig at du må ha kontroll på alle områder, da. Nei, walking in the fog var et kjempebra uttrykk. Jeg har jo pleid å bruke det bildet av
Leif Eriksson, det finnes et maleri Leif Eriksson på seilasen over til Vinland. Det er litt det, altså ingen har vært der før. Det finnes ikke noe kart, det finnes ingen med erfaring som kan fortelle deg hvordan du skal reise dit. Så det handler jo om å forsøke, man vet ikke helt hvor man skal heller, men det handler om å bare, man tror at der borte finnes det noe bra, og vi vil dit, og vil vi forsøke tyde tegnene på veien for å finne den sikreste og beste måten dit. Så du må jo ha personer som liker å jobbe i et miljø med ganske stor usikkerhet og ikke vite alt og ikke kontrollere alt. Så ganske høy nivå av entreprenørskap er jo utrolig viktig. Men som du sier, det blir veldig liten andedam. Man skal begynne å rekruttere bare folk som har jobbet med med elbiler og lading. Og så tror jeg også veldig på det at det er viktig å få inn nye personer, fordi de kommer med det her med kundeopplevelse for eksempel, som bransjen kanskje ikke tradisjonelt har fokusert så veldig mye på. Jeg tror veldig mye på å ta inn personer som har jobbet med det. Det finnes jo veldig mange industrier som har jobbet med det i mange år. Få inn den typen av kompetanse og applisere det på vår virksomhet. Så vi rekrutterer vel hovedsakelig personer, nesten utsluttende personer som ikke har jobbet med lading tidligere. Og det er jo klart, det er jo en læringskurve for dem også. Men det er en god investering, for i løpet av noen måneder så kan de begynne å applisere det de kan på vår industri. Og da får du en kjempegod uttelling. Elon Musk sa det at når han skulle rekruttere folk til Tesla da, i sin tid, så ville han ikke ha folk fra den tradisjonelle bilindustrien, for da måtte han avlære dem, og så måtte han lære dem på nytt igjen. Så han tok ingeniører som kom rett fra skolebenken, og folk som hadde jobbet noe helt annet, bygge en perfekt elbil, som mange mener da. Ja. Ja, du, jeg synes det var veldig spennende, Siv. Vi har blitt litt klokere på dette biosystemet i elbilbransjen. Er det noe du lurer på tampen? Jeg har et spørsmål. Kunne du ledet hva som helst? Om jeg kunne? Ledet et hvilket som helst selskap? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke så veldig mye på, altså, jeg tror veldig mye på at ledelse er et fag i seg, eller spesielt, i hvert fall en ferdighet som du kan applisere i veldig mange sammenhenger. Men jeg tror ikke på at du kan ha ledere som ikke kan noe om virksomheten som de skal lede, i hvert fall deler av den. Så utifra et ferdighetsperspektiv så kunne jeg ikke lede hva som helst. Jeg kunne ikke lede et tech-bolag, tech-selskap for eksempel. Og så tror jeg også at jeg personlig må føle en slags passion. Ja, lidenskap for den virksomheten jeg leder, og kunne stå inne for de verdiene som selskapet har, og det formålet som selskapet jobber med. Men jeg har veldig stor respekt for at det er veldig mange selskaper der lederne synes andre ting er viktig, og velger å lede selskap utifra andre motivasjonsgrunner. Men for min del så er det utrolig viktig, og så det er jo klart. I dagens samfunn så er det jo ganske mange selskaper som bidrar til for eksempel det grønne skiftet, så det er jo ganske mange selskaper som jeg skulle kunne lede potensielt. Men veldig mange ikke skulle kunne lede også. Det var mye klokt her. Det var det. Men igjen, tusen hjertelig takk for tiden din. Det var spennende å høre på hvordan du reflekterer rundt denne markedet, og lykke til videre med den viktige jobben dere gjør. Og jeg må si at vi heier på dere. Ja, men virkelig. Takk skal du ha. Det var veldig kort å være. Takk skal dere ha. Du har lyttet til rekrutteringsselskapet Meyer Haugens topplederpodcast. Vi produserer også rekrutteringsrådet og stillingspodcaster. Har du forslag til gjester eller tema vi bør snakke om, gå inn på vår Facebook-side Meyer Haugen.